Se på magen til Lale. Hva du gjør, Bell? Bell, da er du i matta. Rask. Og disse flekkene må jo gå tørke opp. Ja, det er mye sånt nå for tiden. Så godt å få renne på sånne matte og litt sånne små gulvtepper for at den får på gli. Så vi heller bare vaske og reparere etterpå. Ja, ikke sant? Har du leken? Du, er det en Tibus? Nei, det er jo Bell. Bell! Der. Bell, Bell. Gode, Lenny. Hva tror du blir pappa? Med å lale sin. Du er så god, vanvittig god og snill. Ja. Ja. Marianne? Marianne, Marianne. Hun breker når hun ikke får komme fort nok til meg i morgen. Hun er så skjønn. Ja, hun er så skjønn. Vi skal telle tenner. Du har det 6, eller hadde du 5? Nei. Au! Å, Gud, jeg må kvasse her tennene. Det er jo litt Tibus. Det er den leken av en reven. Han er så trøtt. Han er så trøtt. Får lov å sove. Det er så skjønt. Full fart. Og så plutselig dødtrøtt. Der tok hun mor dere på matta. Ja, Fina. Fina, der kommer du igjen. Ja, lille venn. Ja. Skal vi leke med den her? Se. Du. Ta den. Ja. Der. Jeg har Reodor å drikke bak ryggen her. Lale, hysj.